Joe guys. Nej, den fuckade. Tony då? Fan, är du eller? Är du virkelig eller? Jag vinner och blir skinn allerede. Hvor fan är farlig när han flasher eller? Vinner gå. Du sa ju nettopp att du inte gläder deg. Åh, men det är ju sol då. Ja, sol och blå himmel. I starten av mörkhållet. Där är, ja, hysj. Okay. Starten av mörkhållet. Där är 60 grader blått. Bare så du vet det. Med andre ord, en lastebil kan ikke kjøre opp der. Hei! Gud, det er kjapt! Hva faen? Hva faen? Hva faen? Ta den ned, jeg klarer ikke. Ta den ned. Åh, jævlig. Kom an, ta den ned. Men det er så jævla mye tid. Det er du som er dårlig. Nå skal jeg bli brun. Hva skal du si? I'm gonna ski this mountain right here, right now. Right here, right now. And you can't stop me. Si noe. Si noe interessant. Og nå blir det hardcore. Ok, det var ikke en maskin. Etter maskin gjør det bare... Hvis det er hele meg. Her er det sinnssyke fjellet vi skal... Eller... Damn, jeg sier dette bak deg. Da blir jeg glad. Hva var det? Rasa is. Eller der borte det vi skal få. Det der kalles Tøttatoppen. Der bor du blant annet av Tøttanissen. Hvem og Gaute er god venn med. Kan du fortelle oss litt om Tøttanissen, Gaute? Altså, på julaften så kom han hjem til meg og sa at... Nei, det var nok, ok. Ja. La oss kjøre på med en liten edit her. Klar, ferdig, edit! I've been hearing symphonies before all I heard was silence. A rhapsody for you and me, and every melody is timeless. Life was stringing me along, then you came and you cut me loose. Solo singing on my own, now I can't find a key without you. Klar. Ja. Vente. Vente så här. Dere skal vente litt som å gå. Dere skal vente litt som å gå. Det ser skuld ut der på film. Dette er bevis på at du ikke har muskler, Gaute. Okay. Oh shit! Det er for skyet rett da. Jeg mistet nettopp skia, men den sitter ordentlig nå. Jeg skal vise deg. Å herregud, skal vi stå oppstilt? Skal vi stå oppstilt? Ja, gjerne. Fortell. Ikke i dag, altså. Oppe henne. Do it.
Hit ska lämna då. Härligt. Ja. Hur är han ute? Han går själv på höger sidan där. Där, vid fjällväggen liksom.